Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode med Far Cry 3. Yes, så episode nummer 9, 10, I don't know. Så vi skal dra og snakke med jeg hørte folk i nærheten. Der ja. Vi skal dra og snakke med Buck igjen, for det er jo det vi liksom vi gjør i Far Cry. Wow. Kom igjen da. Åh, kom igjen. Ryggsekken er full. Ja. Jeg trenger pengene. Sånn. Smæler vi fram PKM. Hvor er den duden da? Oi, det er masse folk her da. Sånn. Det er nesten nytt level her. Det er bra. Der ja. Ikke trekt. Ja da, jeg vet jeg har lyst på en ny ryggsekk her nå. Skal vi se. Jeg kan ikke lage noe så. That's the problem. Sånn. Hvor langt er det til bøkka, skal jeg si. Hvor er vi? Der er vi, og vi skal dit. Da kan vi jo hoppe over dit. Sånn. Yes, det er mye lettere det, enn å gå. Så får vi gjort flere ting på en gang. Så her, nå kan vi selge og sånn nå, det er nyttig. Selg, hurtigsalg, ok. Der var inventory bra, fyll opp. Sånn. Ok, nå skal vi se, hvilke våpen har jeg lyst til å ha med meg nå? Jeg tenker vi kan ha med en sniper. Så hvis vi tar den som nummer to. Tilpassning, lyddemper, kjøp og opplyst trådkors. Endre zoom-nivå. Nei, vi har lyst på kraftig kikkertsikte. Da bruker vi den. Kamo. Hvit. Rød. Svart kanskje, for det er stealth. Ah, shit, jeg hadde ikke nok penger til den, nei. Nei, skal vi se. Da har vi i hvert fall sniper, automatgeværer. Den. Sånn. Ok. Greit, let's go. Bare for å lukke opp døra. Sånn, ok. Skal vi se. Det er den her som ikke hadde så bra accuracy, det. Den er friendly, ja. Ok. Da tar vi den. Åh, sånn der bugger. Den var moro. Den var moro. Sånn, regger vi rundt. Oi, oi, oi. Jeg har fortsatt fyller ikke når jeg kjører. Don't judge me. Get out. Oh, oh god, shit. Oi. Der ploppet det opp en melding. På Origin. The Norwegian duck, du forstyrrer meg i recordinga. Nei, åh. Så går bilen under vann, det er så typisk. Da kan jo ikke jeg kjøre den mer. Ah. All due to the Origin message. Fuck you, messaging system. Da må jeg bort og hente bilen, for jeg orker ikke gå. Skal jeg... Jeg kan gjøre som jeg vil. Get wrecked. Oh shit. Oh shit. Why do you betray? Jeg betrayer fordi jeg har lyst til å kjenne gutten min. Skjønner du ikke det jeg? Da sto han jo, satt under bilen du eller? Nei ja, da kjører vi på. Skal kjøre litt penere. Skal vi opp på fjellet her tror jeg? Skal vi kjøre rundt her og ja. Og halla.
Det var nesten kollisjon, det. Oi. Hallo. Nei, ikke inn der, tror jeg. Holder meg på veien, jeg. Oi, her var det dyr. Hørte dere hva jeg nettopp sa? Jeg sa jeg holder meg på veien, jeg. Men det gjør jeg jo ikke. Oh, hei. Jeg går unna. Jeg går unna, sånn. Kom igjen nå. Nei, nei. Nei. Åh. Sving, sving. Nei. Kom igjen nå, herregud. Vi skal jo bort dit. Se her. Oi. Det er vanskelig å kjøre bil i Far Cry, ass. Nei, vi skal ikke ned. Bra kjøring der, Erling. Takk. Jeg skjønner liksom ikke helt hvor jeg skal, ja. Ja, jeg vet jeg skal dra sånn med Buck. Hvor er Buck? Where are you, Buck? Jeg skjønner ikke, jeg. Oi. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Det her går dritt. What? Jeg overlevde. Gå ut, gå ut. Dæven. Jeg overlevde fallet. Wow. Jeg sprengte den, ja. Der er det Buck-ærme. Hvor er det jeg er? Han er jo... Åh, vi kunne kjørt opp veien der, da. Men jeg er så flink, så jeg klarer jo ikke å kjøre på vei. Åh, så flaks, der står det jo en bil. Ok, da kjører vi på veien denne gangen. Det var det som var planen. Jeg sa jo fra jeg skal kjøre på veien. Men det klarer jeg jo ikke. Ok, skal vi se. Oi, der er kollisjonen. Se her, ja. Her er det en båt. Jeg tror ikke jeg kommer riktig vei hvis jeg kjører her, ja. Så vi snur igjen. Sånn. Sledde jeg litt rundt. Det må man gjøre. Tut. Sorry. Stod i veien. Ok, nå tror jeg vi er på riktig vei her. Hvorfor brenner det her, da? Mystisk. Oh shit, Halla. Vi ser opp her, da. Nei, det var bare en liten sånn avstikker. Greit. Da er det ned igjen. Er det ned igjen, vet du? Sånn. Lurer på om vi i det hele tatt kommer oss til Buck før episoden er slutt? That's the question. Shush. Nå. Tror jeg vi begynner å nærme oss. Faktisk. Her, vi kjørte en snarvei i hvert fall. I stedet vi kjører rundt hele, så kjørte vi tvers gjennom skeven. Her er det en bru, ja. Hvor mye sånn der... Holdt jeg på å si Maori people, men jeg har dem fra New Zealand. Men, ingen slemme her. Her er veien, så. Ah, nå husker jeg hvor det er vi skal. Jeg tror det er en sånn tempel eller noe her oppe. Så jeg ikke husker helt feil. Skal vi se. Ok, jeg husker helt feil. Det var ikke så mye om å gjøre, da. Det er en hytte. Halla, Buck! Halla! Ligger du her og chiller den? Compass points down the hill. Compass points down the hill. Oh, hello. Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Kong's tomb. A legend has it that this guy, he went all pharaoh, got the locusts to build him one before Xing He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But my guess is... My guess is...
my guess is. Mm. Bon voyage, mate. Bon voyage, mate. Ja, jag ska hoppa. Lin Kong förmodar jag. Jag måste ta med de kassen här, ja. För nu kan vi börja samla det igen, sedan vi inte har full inventory. Där var den. Na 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 na. Boom. Vad gøy att stupa då. Tänk om det går dypt. Det hade varit screwed. Det hade varit väldigt screwed. Oj, vad var det för något? Vad var det jag fick på telefon nu? Du har mottatt en vänne för en spørsel. Men det är för tull då. Jag vet inte om det är en gång. Ah, ja, det skiter vi. Sånn, håll inne i det har jeg gjort nå. Laster inn, løpe, hodet, tatovering, unger, bla bla bla. Skal vi se. Her var det jo fint. Det er pirater der inne, ja, det hører jeg. Der er de. Jeg tror ikke jeg klarer å assassinate han med maskingevær og silencer uten at den andre oppdager seg. Sånn, ja. Ferdighetspoeng, det er kjekt. Hva var det? Jeg mener, husker vi skulle oppdra det nå. Den. Jeg får et... Tre helsefelt. Her var det bomber og sånn, det er jo ikke trygt det. Boom. Get wrecked. Get wrecked. Er det hunder? Ja. Hva var det gitt? Hæ? Bomma jeg? Kom igjen, vi flår den. Jeg tror jeg kan lage noe med hundekjønn, se. Man. Reload. Klarer du å ta meg når jeg er bak her, da? Hæ? Ja, det var det jeg tenkte meg, se. Ginga gonga. Where the fuck did he go? Sånn. Bra. Jeg kjører YOLO og tar verdisakker, selv om jeg har purken etterpå, holdt jeg på å si. Sånn. Bomma jeg der? Hæ? Det er bullshit, det. Det er bullshit, det. Det er så bullshit at jeg bomma der. Takk for granaten. Sånn. Nei, jeg skal ikke ha den der AK-en deres hele tiden. Jeg skal ha sniper. Sånn. Penger, ja. Vest. Porselensmugge. Hæ? Hvor er den?
Jeg så dem ikke. Ja, ja. Der, ja. Nesten overskåp. Double kill. Sånn, verdisakker. Verdisakker. Jeg begynner å bli fattig på penger, så. Verdisakker. Wow. Den landet nærme, den. Wow. Sånn. Nei, jeg skal ikke ha AK-en deres. Herregud, jeg vil ha den. Takk for den. Oh, triple. Skjønner man som ikke dør av et skudd fra denne. Sånn, verdisakker. Den var dårlig sniper hvis man ikke dør av et skudd, liksom. Der, sjø. Nå snakker vi. Verdisakker. Molotov? Nei, fikk jeg ikke molotov, han. Jeg trodde jeg alltid fikk molotov av sånne som hadde molotov. Nei! Nei, sniperen min! Åh, de er så tett i huet at man skal plukke opp den der forbanna ræle. Jeg får ikke godt noe å hente av den. Det er typisk, ass. Det er typisk. Nå mistet jeg sniperen, da er det ikke noe gøy lenger. Nå skal være assassin, da er det gøy. Ah ja. Sånn kan det gikk. Thank you. Meth pipe. Ødelagt kompass. Penger. Her lå det jo greier, jo. Det er bra. Hvor er det jeg skal nå, da? Her ligger det jo masse ting, ja. Åh, jeg skal ned her, ja. Definitely not going in there. Get wrecked. Hehehe. Get wrecked. Kommer deg til det varme vannet, ja. Skal love deg at jeg er ved varmt vann nå, ja. Wow. Halla. Det skadet meg mye, den RPG-en. Heldigvis så fikk jeg den der abilityen, så jeg healer mye. Der, ja. Halla. Get wrecked. Let me climb. Let me climb. Der, ja. Jeg bare går opp, og så wrecker jeg dem selv om de står og venter. Sånn. Ikke noe problem. Du kan få granat, siden du er så slem og kaster ild på meg. Sånn. Ja da, jeg skal holde inn i kuse. Sånn, så. Ja da. Ah! Get wrecked. That knife's mine. That knife's mine. Åh, det er knivene leder etter, jeg hadde glemt det, ja. Same door as last time.
Eller nei, det er ikke same door, fordi den samme døra, den står for deg på samme sted. Den har ikke flyttet seg, altså, hvis du tror det er Jason. Oh, let me in, let me in. Open sesame. Open sesame. Wow, this place is huge. Wow. Oh, wow, det var ganske digert, ja. Kom deg til gravkammerinngangen, kniven må være der inne. Åh! Det er sant det, det er sånn syrevann. Lell. Skadet ganske mye også, det. Syrevatten. Irriterer meg at man ikke kan gjøre flere ting på en gang. Multitasking har ikke Ubisoft tenkt på når de lagde spillet her. Sånn. Ah, der var ryggsekken full, ja. Jeg må lage større ryggsekk snart, ass. Irriterer meg at jeg ikke kan få plass til noe. Sånn. Give me that knife already. Come on. Give me that knife, mate. Give me the knife! Come on! Her var det... Her var det dyr, ja. Da tar jeg ikke... Wow! Ok. Sånn. Kom igjen nå. Kniv, please. Yes. Run! Run! Kom igjen. Wow. Løp videre da, i stedet for å snu deg. Gubbe, ass. Der så. Der klarte vi oppdraget! Vi klarte oppdragen! Lincoln, formoder jeg. Du er ikke her! Ikke denne gangen, mate. Hvis du finner det. Den knife? Den knife. Jeg har den knife, jeg kommer. Kanskje i min plass. Ok, så nå skal vi møte Buck og gjenforening altså, og det skjer da i neste episode. Så følg med for å se hva som skjer når jeg møter Buck igjen i neste episode. Ha det bra! Trykk gjerne liker.